Andreas Mikkelsen, du kjører rally Monte Carlo, og du var vel ute og kjørte her om dagen, var du ikke det? Jo, jeg kom faktisk hjem for et par dager siden bare fra rally Monte Carlo, og det er et spesielt løp. Jeg har kjørt det to ganger. Første gangen kom jeg 500 meter, og i år så klarte jeg fullføre løpet og lå lenge til en femteplass, men jeg gjorde en feil på dag to, så jeg havnet på syvende til slutt. Men jeg kom i hvert fall i mål. Du hadde en liten hendelse nå her om dagen hvor du kjørte ut, stemmer det? Fikk du hjelp? Ja, jeg gjorde som sagt feil på dag to der og skled så vidt av veien. Og det var jo veldig mange tilskuere der, så var det noen få som gadd å hjelpe oss opp på veien. Vi spøkket alltid med at jeg ikke hadde franske flagg på bilen, og det var grunnen. Men det var i hvert fall noen der som virkelig stod på for at vi kom opp på veien igjen, men det tok jo veldig lang tid. Vi tappte jo 5 minutter, som egentlig kunne vært gjort på 30 sekunder. Men sånn er det. Det var jo først min skyld som vi kjørte ut da. Ja, sånn er det å kjøre rally. Hva er største utfordringen med etappene der nede, synes du? Altså det som er med rally Monte Carlo, ikke sant? Du kan kjøre ut på etappene, og det er helt kling tørre veier, så kan du ta rundt og kjøre rundt dalen og i skyggepartiene. Og så da møter du snø og is, og black ice som vi kaller det. Det er is som ser det bare som våt asfalt, men som er speilblankt. Så du må liksom klare å lese alle underlag hele tiden, og det å få riktig dekkvalg også, for når været skifter så fort der nede. Det er de største utfordringene med det løpet. Så det blir liksom som med smøring da, når du skal på ski, så må du finne riktig dekk på hver eneste dag og hver etappe. Ja, det blir mye likt, og problemet, du må ofte ta dekkvalg litt før eventuelt du skal på etappen, for du må kjøre på veien først til etappen, og bare en time kan gjøre store forandringer fra å være helt knust tørre veier til å være helt vinterland, så vi opplevde jo det nå i helgen, hvor alle gikk ut på sliks, og kommer til første etappen, og det er bare snø og is overalt, og alt har endret seg på en time, så det er store utfordringer sånn sett. Men Rally Monte Carlo historikk, har du noe forhold til det fra før? Vet du hva, jeg har faktisk ikke så mye erfaring fra det. Jeg var jo med på middagen i går med alle guttene som skal ut og kjøre nå, og lærte utrolig mye om løpet. Så det synes jeg var kjempeinteressant, og de er jo 11 som starter fra Oslo her nå. To fra Egypt blant annet, og to franskmenn, så det er gøy at andre folk også kommer til Norge for å starte her. Her handler det jo ikke om å være hardest på gasspedalen. Hvordan tror du hadde lykkes i det løpet her? Jeg tror jeg hadde tenkt en fryktelig bra kartleser. Men ja, det blir jo litt annerledes. Sånn som jeg holder på, så er det jo førstemann fra ATB. Nå blir det litt annerledes. Nå skal du holde en gjennomsnittsfart. Samtidig, så på de mest svingete veiene her, hvis det kommer snø, så sliter de til og med også med å holde en snittfart. Og da, som du sier, da må du kjøre alt det du tør å ha. Så på de etappene tror jeg kunne passet veldig bra. Hvordan ser du for deg resten av sesongen? Nei, jeg tror det blir en spennende sesong for oss i år. Vi har jo satt opp mål å bli topp 5 i VM i år, og prøve å få tak i 3 pallplasser. Som jeg mener er veldig realistisk. Og neste løp er nå allerede Rally Sverige, som er et av mine sterkeste løp. Så jeg tror at det kan bli et løp på meg som jeg kan kanskje kaffe min første pallplass på. Da ønsker jeg riktig lykke til. Tusen takk.